Når jeg står opp, liker jeg å ta masse selfies som jeg kan poste på alle de sosiale mediene. Ikke nok klær i plass på mobilen. Alle bildene var så fine. Før jeg går og spiser frokost, pleier jeg å re opp sengen. Hver morgen så lager butleren min pannekaker til meg. Jeg tror ikke jeg klarer å spise hele denne. Jeg bare tuller. Wow! La meg få ut treet da. Shit! Skulle begynne om 10 minutter! Kort liten video. Hvis du vil, skal du følge meg på Instagram. Det står akkurat her. Og så snakkes vi i min neste video.